Oh, din. Hallo, velkommen. Tjoff! Godteri i tennene, ikke digg. Det er bedre med godteri i tennene enn tennene i godteri. Ja. Eller tannkreft. Tannkreft. Oi, what the fuck har skjedd her? Oi. Det var blurry brann, altså. Jeg kan lukke øynene når jeg tredje person, by the way. Just saying. Ja, det er verdt å merke. Hva er vitsen med det? Det er dine øyne du lukker, da. Jeg vet ikke. Kan jeg slukke? Yeah! Ok, du, der ja, ok. I ene øyeblikket så sier dama at hun ikke kan klare seg uten han som er hesen. Ja, det var hun. Seriøst, bare 5 sekunder. Ja vel. Jeg tror faktisk du må nærme deg også. Ah, ja. Basically stå på flammen. Jeg tror ikke jeg skal gå inn i flammen, jeg måtte skjønne. Jeg hadde sånn safety distance, skjønner jeg, men det var tydeligvis ikke det spillet ville. Stolene er over her! Så han jobber som brandmann, da. Hvem er det? Akkurat nå. Han er... Edvard, er sånn. Han er karakteren der. Han er den. Edvard. Han er den. Hva? Det var litt flammen på gulvet. Det skal bort. Det var mye i den... Og så må vi jo bli gatt opp. Vent, kan jeg gå tilbake? Null. Og det er bare rastende bak, da. Ja, tydeligvis. Kan jeg sprut på deg? Anna! Stakker. Elsa stakk fra deg! Hva er det med alle disse fire-extinguishing? No. Hva er all? Hva var det du maler igjen for? Hva? Wow, creepy! Og Ashton var ekkel! Ja, men han, det går tydeligvis bra med at jeg spruter ned, så ja. Ja, kan jeg gjøre sånn nå? Jeg vet ikke. Det sto, fikk en prompt om det. Ja, hva var den? Var det menyen? At jeg skal gjøre sånn, er noe grunn. Eller kan jeg? Her, hva skjer? Altså, move it forward, just... Høy! Hva er det? Opp og bort... Ok, prøv å gå i andre perspektiver. Jesus, okay. Bort og opp. Ok. Ja, sånn var jeg. What the fuck? Så alt du kan gjøre i spillet her er på en måte kontekstsensitivt i forhold til hvilket perspektiv du bruker, tror jeg. Ja, men... Det bryr det jo ikke spille seg om i promptensen sin. Det er jo kjempeartig, da. Kjenner det her til å fungere, da? I guess. Åh, jeg kan gjøre sånn da, ja. Fucking fuck, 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 fuck. Du sa aldri hvis du har heaven gjennom døra over der. Kan jeg? Hvorfor kan du ta handa inn og åpne? Ja, det var det jeg tenkte å prøve, da. Hva skjer når du zoomer inn av en kiss? Herre, kan jeg slå han? Stopp, stopp. Du, flytt. Til neste Halloween så burde dere ha prøvd å spille Sims, vet du, med sånn Halloween-pakke. Fucking... Tatt bort stigene fra bassenget og sånn. Hæ? Jeg kan ikke banke dem her. Har du fyrt opp med heisen Levden? Jeg trodde det var en heis, han var bare innpå her. Ja, men... Ja, Levden? Ja. Han som vi stod og sprøya! Ja, han lever, ja. Faen, han var jo helt grå. Åh, du trodde det faktisk var noe gære, mener jeg. Det er bare spillet som en rumpe, liksom. Jeg trodde han var en mannekeng, eller noe. Åja. Han var så helt rå, så var han grå, liksom. Ja. Ja, jeg gotcha, men det er bare dårlig... Hva skjedde? Tror det brenner litt... Jo, men... Jeg må jo gå inn i flammene for at ting skal fikse seg, da. Så det er jo litt dumt gameplay fra deres side, da. Åh, du må gå inn i flammen for å slukke deg, men hvis du går inn i flammen, så brenner du deg, altså det... Herregud, så irriterende dere gjengene der, hva? Ja, det er bra da, og... Så irriterende gangen her, jeg! Det skal være liksom så nøye med hvor det... Så det brenner en sånn flekk i taket du må ta deg inn, vet du? Er det tomt her nå? Ok. Og så gjør det ut og snur kameraet, og det var... Nå må du blunk, tror jeg. Det hjelper ikke. Nei. Jeg tror det er bare fordi det er flamme, ja. Ja, det skal liksom være røyk, og det skal være litt sånn... Skjer det?
Fireman Simulator The Game, altså det her det her gøy, jeg har det så artig. Jeg husker traileren til det spillet her var bare løgn liksom. Så den bra ut? Ja, den jo. Hvordan klarte den det? Ingenting har sett bra ut så langt. Nei. Ja, det her flamma? Det ustoppelig brann. Som faktisk ustoppelig brann? Jeg tror det også. Hva vitsen med at... Prøv å gå rett frem nå. Usynlig vegg, usynlig vegg, usynlig vegg. Hvorfor, hvorfor ligger det ikke noe her? Det var ødelagt. Til heisen. Men hvorfor ligger det ikke noe ødelagt det? Nei. Men ferdig å krangle nå. Ja. Bra. Flekk på veien. Kom igjen da. Er det en ustoppelig brann oppi der da? Nei. Jesus Christ. Er det noe brann? Men lyset? Er det fortsatt som om det skulle ha vært... Det var en liten brann her. Men skjer rett frem. Enn at det var at de har laget så mye bortover der, så det kan ikke slukke, og så kommer de dit, og så er det en sånn så en bitteliten, sånn nesten usynlig flamme. Mm. Oi, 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 oi. Hopp. Så må du... Å nei, det var ikke det jeg skulle gjøre. Du skulle ut og slå noen spill. Gjett hvem som må slukke masse brann igjen! Åh... Jeg vet egentlig ikke hvilken checkpoint det var. Den ba meg om å trykke minus, og så gjorde jeg det. Mm. Det hjelper ikke. Du skulle ikke hørt på spillet. Ikke hørt på spillet. Hvor er jeg noen? Ok, takk. Åh, fuck. Nei, har jeg ikke. Nå er den bort. Nei, kom igjen da! Kan jeg? Kan du ikke skippe dere der, eller? Nei! Åh! Åh, for du får bare ha søppelspill, da. Herre Jesus, det er så krise dårlig. Hvor kommer du den? Hvordan lager han den? Herregud, da! Please! Vi må ta sånn, gjøre sånn zen-øvelser mellom opptak, tror jeg. Kan ta litt meditasjon. Mm. Vi kan ikke lære oss om tai chi, Ingari. Nei. Yoga ninja stuff. Nei. Yoga ninja. Jeg kan det, basically yoga ninja. Det er for liten plass her. Åja, du trenger litt mer plass. They are coming, hvem da? Du må ha sånn til breakdown-driten sin da. Jeg fant ut en ting. At på kinesisk så betyr shifu, det betyr mester. Shifu? Ja, shifu. Okay. Og så, han der mesteren i Kung Fu Panda heter Master Shifu. Mm. Så han heter Mester Mester? Ja, han heter Mester Mester da. Master Sensei Shifu. Jeg kan gå igjen med noe. Master Shifu. Fint. Det spillet her handler om Central Park. Det gjør det. Tydeligvis. Handler om Central Park. Det er en sånn secret i Central Park. Den ble ikke bygget av dem i New York, men det skal liksom ha et bigger purpose. Mm. Wow. Wow, yeah. Contain the crack. Det hørtes nesten litt spennende ut. Ja, og når det blir spennende, så bare slutter spillet. Men apropos sånn der, hva var det du sa, Master Shifu? Ja. Det er en plass i Hobbiten, hva som har gjort det her da? Herregud, for en pønn ass. Dette heter jo Alone in the Dark, og så handler det jo om Central Park. Så nettsida deres, hvor de liksom la ut informasjon om spillet, heter CentralDark.com. Nei! Wow! Yeah, being creative! Fy faen ass. Det er apropos som er Master Shifu. Ja. En plass i Hobbiten, som heter Karok. Og rock betyr jo stein. Mm-hmm. Og kar med to r-er, det er ikke bil. Det er gammel engelsk for stein. Ah, ja. Så Tolkien har kalt den steinen for steinstein. Så det er en steinstein, ja. Det er sånn... Kjempe at han som sånn... språkekspert bare har sånn intern humor med andre som er, kan språk, liksom. Ja. Steinstein, liksom. Hoi! Fucking fitte! Faen i... Mora til en otter fra Kina. Dere tror jeg du gjorde med vilje.
Ja. Jeg trykket minus 5 sekunder før jeg var i nærheten av hoppet. Ja. Å, herregud. Skal vi sjekke hva selling pointsene til spillet her? Og så for jeg, hvis jeg trykker minus nå, så hopper jeg. Hvis jeg springer her og trykker minus, så hopper jeg. Hvorfor gjorde ikke det der? Det... Hva? Vi kaller det centraldark.com, hva? Ja. Fitt, men den jo bare japansk. Fornuftig. Her bilder av en dame som spiser is. Som spiser is? Ja, her bilder av en dame som tar en selfie. Og en som holder armen. Ja, men det der sikkert sånn filler-greier som har kommet... Fordi at centraldark.com ikke ble så veldig populært. Det var det, det vi ikke fikk lov til å gjøre tidligere, men nå gjør du det. Jeg gir meg selv smerte i fremtiden, da. Mengden av gjeld og balansen mellom inntekter og utgifter varierer avhengig av personen. Jeg trengte en sjokoladebit, ok? Derfor ville det være bedre å slutte å velge kontrakter for konsoliderte lån kun gjennom muntlig ord. Det er ikke noe problem å henvise seg selv, men selv om du refinansierer med et konsolidert lån, avhengig av betalingsbalansen, kan det være vanskelig å betale seg, eller omvendt kan byrden øke. Jeg er så ferdig med den nettsiden her. Innbetaling jeg prøvde å ordne. Ja, hva var bullet pointsen for spillet her, Odin? Ja. Hva skjer med det? Ingen klarer, det er artig med å lage sånne hekselyder i bakgrunnen, så kan du snakke om sånn lån og whatever du har gjort litt på med. Det er finansiering. Det er det som... Hører bare rasset bare sånn, å, lån ditten datten, så bare... I bakgrunnen, sånn. Så hvis du går inn på centraldark.com da, så er det damer som tar selfie at han spiser is, og som snakker om refinansiering og sånn. Så jeg tror egentlig at aktualiteten av den siden var ganske utdatert, for å si det. Ja. Det er nok ikke av sukker i. Ja, jeg merker det. Men altså, det spillet her, det sier at det... Spillet her, det inneholder altså intense story told in thrilling episodes of, with action, plot twists and cliffhangers. Ganske literally da, sikkert. Du klatrer nedover et svært... Jeg ser på meg at hele spillet her handler om at du klatrer ned et svært businessbygg. Ja. Og så kjenner du ned i Central Park helt til slutten, sikkert. Ja, du klatrer ned fra bygget her, kjører til Central Park, hopper over i sprekk, og så havner du i hulet, og så slutter spillet. Ja, og så er det exhilarating gameplay, blockbuster action, tense exploration, dangerous driving, vicious fights. Den kjøringen. Oh, det blir. Jeg kan ikke hoppe med den i hånda. Mm. Det kunne han ha fortalt meg, synes jeg. Nei, faen, er det en liten flamme? Fuckings piss! Piss! Urin! Prøv å pisse på den i stand. Ok, jeg er med, Ole. Har du hørt om urin før? Trude eller ei? Never get stuck. DVD-style screen. Ja, stemmer det. Ja, DVD-style chapter select let's see everyone yes. reach the game's climax. Så hvis vi ikke gidder å gjøre det her noe mer, så kan vi bare skippe. Ja, vi kan det. Kan vi skippe? Hvordan da? Vi kan jo bare skippe det. En chapter select, altså. Åja. Vi kan, hvis vi bare ikke gidder det her noe mer, så kan vi bare skippe. Åh, kan dere bare dø? Skippe. Det er ikke noe. Dø hva? Please. Please. Må du hjelpe dem? Det står der bare og er mellom dramatisk. Skal du bare kaste dem over? Nei, jeg skal ikke. Skal jeg ta tak i noen revet på kjeringen og kaste dem? Åh, det kom lagret symbol, så nå slipper vi å gjøre det der ever again. Åh, takk. Det kommer mer sånne der... Håper at det var lagret og ikke load. Oi. Nå kommer sprekken. Rødlegger. Nå kommer sprekken! Oi. Åh, shit. Hvor høyt er vi? Hva faen? What? Ja. Spillet vil ikke at du skal gå dit. Så høyt er vi. Og så er det improvised. Det her er jo, dude, det er jo faktisk ganske... Chill? Altså, legitimt New York, da. Ja, ja. Det skjer faktisk sånn ut. Det er i gata her, Central Park, og så bare buff! Skyhøye bygninger rett ved siden av. Ja, ja. Det er så rart. Så det her ser faktisk ganske real ut, vil jeg si. Er det legit? Altså, bortsett fra at oppløsningen er rev, så ja. Jeg tror faktisk den bygningen... Kan jo bare være et sånt gammelt Nokia-kamera, da, vet du. Ja, ja. Men sånn, jeg tror faktisk at hvis du ser et ordentlig bilde, så er det her faktisk legitte bygninger, for det der er jo Empire State Building. Jeg fant ut hva den Central Darknet-siden egentlig inneholdt, da. Hva da? Masse sånn... De ville bare bevise at vi ikke var inne der, da.
Hvordan har vi dotter med en halv etasje inn i etasjen her? Så bra. Vanskelig å komme til her. Ja. Så mye som, det mye action som skjer, ok? Altså, jeg sluka flammen. Det kom det glitchet opp i høyre hjørnet jeg så, til meg. Jeg så det faktisk. Åh, hjørnet. Kan jeg, gå 2 meter ut? Nei, ops. Nå dør du. Blunk. Nei, ok. Ja. Nå må jeg huske å blunke, hvis det er. Men sjekk hvordan himmelen har blitt nå plutselig. I stedet så var det jo dritskill. Ja, nå er det fire and doom all over. Ja, det jeg sa var bare at nettsida Central Dark inneholdt masse real life konspirasjonsteorier om forskjellige ting som har skjedd med Central Park og sånn. Oi. Som har skjedd med Central Park? Ja, sånn ekte konspirasjoner? Ja, jeg tror det. Atari! Atari, ja. Back from the dead with fucking best. Var dere, var alt dere i starten? Ja. Åh, herregud. Om du ikke er gira på å spille noe... Da vet jeg ikke. Så, next episode så får vi se resten av Guds sinne. Jesus Christ.